Hei, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg ha en haul. Hvis du hører bråk i bakgrunnen, hvis du hører vefte eller hvis du hører alt annet, så må jeg gjøre det for å ikke dø. Så jeg har vært med på det! Ok, da tenkte jeg at vi skulle gå gjennom det som jeg har kjøpt. Skal vi starte? Jeg vet jo hva jeg har kjøpt, men det er noe greit. Ok, vi kan starte med kjøpende vippa fra Huda Beauty i Classic Samantha 7. De ser superfine ut. Mine favorittvipper fra Cargo Lashes har jo sluttet å selge, så da måtte jeg finne noen nye som på en måte kan erstatte. Så jeg gleder meg veldig til å prøve dem. Produkt nummer to. Da kjøpte jeg en setting spray fra Sephora. Har hørt sykt mye bra om den. Det står at den skal være en 16 timers wear. At man kan bruke den 16 timer uten at den skal smudge eller transformere? Nei. At den ikke skal, ja, den ikke skal smitte, da. veldig godt sagt. Og at den er faktisk svettprotektiv også, så det skal ikke, du skal liksom ikke, sminken skal ikke renne av deg. Men okay, vi får se. Vi får se om den holder den lover. Interessant i hvert fall. Produkt nummer tre, kjøpte påfyll av en all time favorite primer. Det er Huda Beauty sin Water Jelly Primer. Water Jelly Primer, faktisk. Så da måtte jeg ha en ekstra av den. Dere har sett meg brukt den utallig mange ganger. Vi går videre, vi hopper videre, som vi sier. Vi kjøpte en Milk Blush Stick i Rally. Den ser lilla ut på pakningen, men det er den altså ikke. Altså, jeg liker det at Milky kommer med så små produkter. Se så fin den er! Ok, vi må swatche den. Jeg swatche den nå. Swatche den banen her. Altså, hallo. Vi måtte jo ha den her. Se så fin! Jeg gleder meg så sykt til å prøve den. Så det var kult. Skal vi se hva mer vi har nedi her. Og så kjøpte jeg et øyenskyggepalett fra Rare Beauty. Har sett på det lenge, men har ikke kjøpt det før nå. Og jeg kjøpte den som heter True to Myself. Så får den ut. Her har vi den. Den ser altså sånn som det her ut. Og så ser den sånn som det her ut. Altså, den gullfargen i midten der skriker navnet mitt. Jeg kan komme litt nærmere, så kan jeg få se. Altså, så fin! Så den gleder meg veldig, veldig til å teste den også, som alt annet. Jeg kjøpte også en påfyll av Milk sin Hydra Grip. Setting Refresh Spray. For den er nesten tom. Elsker den. Er en av topp setting spray som finnes. Hvis jeg skal være 100% ærlig. Så da måtte jeg ha en ekstra av den. Kjøpte også noen sånne cleansing wipes i vannmelonsmak, skulle jeg si. I duft. Vannmelonduft. Så om jeg skal bruke den på ansiktet, litt usikker på. Men i hvert fall bruker den til sånne swatches og sånn. Jeg synes den var veldig cute, så den kjøpte jeg. Og så kjøpte jeg et mini-palett fra Natasha Denona. De hadde ikke Natasha Denona sånn på en måte merke der. De hadde kun sånn minis. Så da ble det, altså det her er vel en mini-gold-palett. Og den gullfargen har noen gammelise.
Altså, altså den er så cute. Let me show you. Sorry, neglene mine. Ikke meningen. Altså, hallo! Altså, den gullfargen, altså den skriker navnet mitt. Og sammen med den litt sånn militærgrønne fargen. Så fin. Gleder meg sykt mye til å teste. Den er jo så cute, den er så liten. Den er så cute. Ok, la oss hoppe videre. Vi har også hoppet innom Hourglass sitt merke, og jeg har alltid lyst til å teste deres setting pudder. Så da fant vi ut at det gjør vi i dag. Så her er pakningen. Jeg har ikke åpnet den nå, men den ser sånn ut inni. Altså, hallo! Luksus! Hvis du hører piping i bakgrunnen, så er det noe ute. Sorry den, det er ikke meningen å forstyrre. Og så kjøpte jeg en Tarte Highlighter i Rose Gold Glow. Den her har jeg også stått og siklet på ganske lenge, så da var det på tide å dra den med seg hjem. Altså, se på den highlighteren her. Skal vi ta en swatch? Vi tar en swatch. Altså, så sjukt fin. Jeg kommer til å lyse opp gaten med den highlighteren der. Altså, oh my god. Og vi stoppet jo ikke der. Vi måtte jo kjøpe en til highlighter. Jo, highlighter. Så kjøpte Huda Beauty sitt sånn highlighter palett. Glow Obsession i Light. For det første, altså, pakningen. Skal vi ta et minutt for den, altså? Se på den pakningen her. Og så er det inni, da ser den altså sånn som det her ut. Superfine farger. Ok, jeg kan fortsette på her. Og der er det en. Og to. Og tre. Og fire. Altså, så sykt fint. Så fint! I can't. Ok, nå lager jeg en sånn swatch som er sånn vanskelig å komme rundt armen. Men ja, det er superfine highlighter. Ok, så har vi altså den nye concealeren til Huda Beauty i Coconut Flakes. Det er den Luminous Matte, den som på en måte tilhører den serien med den foundationen og den greien. Så jeg får opp den her. Skal vi få. Så bare drar jeg tak i den der. Altså, pakningen skal vi ikke ha uansett. Den her lappen, så det er helt greit. Her har vi den. Jeg har vært shade matchet. Så jeg er veldig spent om den fargen her kommer til å passe meg. Men vi satser på det. Så den er spent på å prøve. Dolphin ser altså sånn som det her ut. Den er litt sånn bøyd. Interessant. Og så er den litt sånn matt på yttersiden. Litt sånn frosty-aktig. Så det blir kult. Kjøpte også Glowish sin Soft Radiance Bronzing Powder. Jeg har den fra før av, men jeg har den i sånn mini. Så nå kjøpte jeg en stor en, for jeg synes den minien er ekstremt vanskelig å komme ned i med bronsekosten. Så da har jeg brukt den som øyenskygge. Så da tenkte jeg at, vet du hva, nå skal vi kjøpe en som faktisk du får den kosten ned i. Jeg må bare få den pakningen her. Og den ser altså sånn som det her ut. Superfin. En liten swatch, selvfølgelig. En liten swatch, da kan vi ta en liten swatch i håndflata her. Den ser altså sånn her ut, så den ser superfin ut. Gleder meg sykt mye til å teste den sånn i full size. Så jeg liksom får kommet ordentlig ned i. Vi begynner å nærme oss bunnen her. Men vi har et par produkter igjen.
Jeg slo også til og kjøpte Hourglass sin Vanish Airbrush Concealer. Og jeg har den i Sidia. Så det er så mye, det er så mye tape på det pakket her, men skal vi se. Og den ser altså sånn som det her ut. Så fin pakning, og applikatoren ser sånn som det her ut. Den gleder meg også sykt mye til å teste. Hørt mye bra med den. Da har vi et produkt til. Måtte jo slå til med Pat McGrath sin Divine Blush. Altså, bare se på hvordan man åpner den her. Sånn og sånn. Og så ser den sånn som det her ut. Og fargen er også helt stunning. En liten swatch. Vi gjør en liten swatch. Den ser sånn her ut. Vi kan bare til den på siden her. Den ligger på siden her. Så fin. Kan bygge den opp. Så denne gleder jeg meg også sykt mye til å teste. Den var så mye fint fra Pat McGrath. Det var vanskelig å holde seg unna. Så det var vel egentlig det jeg kjøpte, så fikk jeg noen tester på Rare Beauty og Hugo Boss sin parfyme, og så fikk jeg en liten tattoo liner fra KVD. Så det var egentlig haulen min. Super fornøyd med egen innsats, gutt å si. Mye, mye fint. De hadde ikke alt i butikk, så jeg måtte dessverre en tur på Sephora på nettet og handler litt grann mer. Og det kommer i en egen video, det som jeg handlet der. Men det her er altså videoen, eller nei, det her er altså innkjøpene mine fra Göteborg. Likte du denne videoen her? Gi den gjerne en tommel opp, så blir jeg superglad. Legg gjerne en kommentar hvis du ønsker å se noe annet, eller om du har noen tips og triks som du vil dele med meg eller et eller annet. Så tar jeg gjerne imot det. Og så ønsker dere en super dag videre, og så ses vi igjen, og forhåpentligvis ikke om så alt for lenge. Ha det bra da!